Velkommen til Karlsfors. Det er veldig kult at du følger med på bloggen min. Det er nå søndag 29. januar, og ganske kaldt og ufyrselig egentlig. Det er snø og kuldegrader. Jeg lengter egentlig til våren. Jeg er veldig spent på hva som dukker opp av blomster og vekster i haven. Men bli med på en liten rundtur allikevel. Huset mitt ble bygget som en kårbolig til Karlsfors herregård, intet mindre. Og her ser dere herregården. Og her er jeg inn til huset mitt da. Jeg parkerte her fordi sist helg så snødde jeg nesten inne, og jeg hadde litt problemer med å komme meg ut. Jeg har ikke fått kjørt opp veien inn her, men det er bare noen meter, så jeg er egentlig glad for at den gårdsveien ikke er lenger. Jeg bør kanskje gjøre en avtale med han bonden. Og der ser dere hytta som var til salgs samtidig med huset mitt. Med all den hvite blendende snøen så ser hvitmalingen på huset litt møkket ut. Jeg er nesten usikker nå på om det er hvitt. Her har bonden gress, og traktoreggene ligger her enda. Vi går videre. Det er skikkelig ufyselig i dag, altså det blåser og... Her har jeg noen bærbusker. Jeg aner ikke hva det er, men jeg tipper at det er rips og solbær. Der nede ser dere VR-skjulet, og i bakgrunnen så ligger Svensbysjøen belagt med is.